jeg tok sjansen. Og nå står jeg her og får en pris for at jeg tok sjansen, liksom. For et eventyr. Egentlig er det et eventyr. På vegne av alle skuespillerne, tusen takk. Nå skal vi drikke. Bare drikke. I have a dream. Yes, we can. Jeg kommer fra all fremtid til å dele denne med Sven Nordin og Grøndal. Jeg kommer alltid til å tenke på dere. Jeg kjenner ikke så veldig godt. Det er sånn ærespris, det er sånn, da er man ferdig. Takk for i dag. Sånn. The night is waiting for you. Men jeg er i livet. Og jeg blir veldig rørt for dette her. Tusen takk.